første så er jo nå over halvparten av verdens befolkning under 27 år, og da er det viktig at den befolkningen er engasjerte og har stor kunnskap om det som skjer rundt om i verden. Mye av innovasjonen og svarene kommer jo også fra unge mennesker ofte. Så det er en stor ressurs som ligger i at unge mennesker engasjerer seg i disse spørsmålene, og tenker gjennom dem og ønsker å engasjere seg. Det har jeg veldig tro på.